Fikk-uhell som skapte lange køer på E6 i ettermiddag. En familie på vei til Gardermoen mistet kontroll over bilen og havnet i autovernet på E6 ved Karihaugen. Politiet og brannvesenet var raskt på plass, men situasjonen ble ikke akkurat enklere da en personbil i motgående kjøreretning kolliderte med en parkert brannbil. Men det hele endte godt likevel. Og hvis det er noen som lurer på om barnefamilien rakk flyet, så ble de kjørt av gårde til flyplassen i hui og hast av selveste politiet.